tra l'uno e che l'uno e che Kan du ikke ta på hendene mine? Du! Ja. Ja, det helt forståelig. Nei. Ok. Nei. Ikke ta på hendene. Nei, men kom inn du, så vi legger oss. Det finnes visse grenser da, om man kan tillate seg. Ja. Daya, Sage, cool. Let's get that. Om jeg sier ikke cool, nei. Det vel så langt unna sannheten som du kommer, det faen meg. Det et av de verste menneskene jeg noen gang har møtt, den fyren der. Han bare helt jævlig, liksom. Det sånn... Jeg føler meg så jævlig liten nå når jeg ikke får gjort noe. Jeg hadde vært på utsiden, så jeg, som sagt før, jeg hadde drept han, liksom. Nå kan jeg ikke gjøre en drit bare på grunn av alt som står på spill, så... Men det er en sånn her situasjon at jeg alltid har lyst på en dramme. Jeg kunne ha drept for en dramme, liksom. To sekunder. Nei! Fy faen, Kim! Hæ? Kødde du meg? Nei. Jeg ville ikke gjort det der hvis jeg var deg. Du, hva faen er det du snakker om? This motherfucker is mine, altså. Birgitte. Hæ? Birgitte.